Ja, god kvöld alt sammen. Og hjertelig velkommen til å lese Jólakonsert i Ebenezer. Vi Ebenezerkórinum og Barnakórinum som omkringsvekna hører til huset. Og så har vi Guttesen, Mariu Lakjuni og Sigrun Reyni som kommer at synge kvöld. Vi synder øvrigt i formatet enn vi atla og vekkere til å spalte okne postutgjør. Men nå vi så her, og vi medelig glad for å sitte at sånn ikke er kommet. Vi er å begynne ved å synge ødelig fela, sammen vi Barnakórinum, et fjås og en kruppa, og så gjerne gledelig jól. Og etter det kommer Ottmar Ferro at lette fyr. Velkommen. Ja, og så synger vi gledelig jól. Johannes er ferdig til orkene. Gledelig
Vi det gledast om at bøttene kunne være vi og synge sammen vi og er vi for å bia. Vil ferien lese noen få år sammen vidt ikke. For om lei 2600 år siden fikk Mika profeter hese år fra Herren. Og Herren sier, men to Betlehem i Frata, som så lite hever å tøya til å være mittlom 1000 juda, ut her skal ein genga mer ut som skal være høvdinge Israels. Opprunni hansare forhånd fra forstøyer døvun. Han skal i kraft Herrans og i høga navn i Herrans Guttesen standa og røkta fylgjesut, og tei skulle sida og i frie. Ty nu skal han være større, lyka at enden gjerarinnar, og han skal være frier. Det gikk 600 år fra hettan var profetera til at det hendte det som Gud sier og Mika profeterar i. Til 2000 år siden i Israel ta komme englene fram og boa og henta gleda bådskapen. Og vi leser ur Lukas evangelium. Men angelen sier vittar, øttest ikkje. Jeg kunngjør tikkun stora glede og jeg skal være fyrir alt falskje. Tikkun i det frelsare føtter som er Kristus, Herren i steg Davids. Og 2000 år skjøttene sida vi nå her. Vi er saman, tog vi ikke at minnast til løtene hver Herren kom i hentan høym. For han ble født inn i hesa ver, og det var vi øynene endamålet at han kom. Han kom i hentan høym at frelsa. Frelsa bød, frelsa vaksen, øyne og hver som tror han, honom skal være et evigt liv giv. Og det er underfullt at vi kunne gjøre dette. Og ikke bare til å vidside her og gjøre det. Men dette blir en parser av samfunnet. Tyverre er det så når samfunnet kanskje hever hoved dreia øyn ved bostor fra herren. Men ta vi det så bare oppgave til okken enn større at dreia det atter inn til herren. Så vi øll kunne være et vittne om at det som det snur seg om i hesa tog, det er å boa en glede bådskapen om at Kristus kom i hendan høym, at frelsa øyn og hver som vil trykva av han. Lær oss be. Fæg vi takka der fire, at vi kunne hava omstøver som hesar, at kunne tilbya til, vi talo, og i sanje, og i gjørstun okkara gå fægir, og vi be om tyna tjaver, at du vil være i middelen okkon, og ikke bare i middelen okkon, men i gjørstun okkon, ønstegne okkon, som er og her, og i gjørstun okkon og kvarjon, som søkjet her fægir. Vi tok som bøttene som er og her, fægir, tåsa til teg, somaløy som du tåsa til okkon, vaksen. Fægir, vi ber om at du vil åpna gjørster okkara, og at du vil gjøre disse løtene verulige. Ikke bare av vana som vi pleier å gjøre jól, men det vi verulige må tilbya til og takka deg fire at du kom i hendan høym av frelsa. Fægir, sikna du hesa løte til okkon, og i tog noen dyra bæra navnet. Amen. Vi takkar Badnagården som sunker så vekkost, som vi okon, og takk for Ottmar. Nå færer vi til høyre Ebenezerkórinum synsja nægra sanger, og til Jens Christian Guttesen, som i sånne kvar har vi lett Ebenezerkórinum som støtna kåren. Kjørs vel, Ebenezerkórinum.
Takk for det. Vi kommer å synge 4 sanger for dere. Og første sangren eitur «Søyt her trøttomen», og til en from framførsla som vi færa at røyna i kvöld. Og ter trøttomennene vi sipa vi til, og i sangren til hirane som leita etter nøyfødda Jesusbatten. Og vi synger en som tar stendur i Isaiah 6:3, «Heilavur, heilavur, heilavur, Herren god herskærane». Ingolf Rasmussen hever tøyt sangen. Så gjerne så synger vi sangen som Lukas Avali hever tøyt, og i kvarjer Vrani og Lysa, og til Brita som synger Solerødene og i tøyt sangen. Lord
kvörjare vrå nu lysa och blekt ramont ljus i kvöld och badma hendur nu vysa mot himmelsko stjärnu fjöld. Nästa två chanser som vi färra synja till eisne tvär framförslor. Den förre han eitur i fataka boile. Läge känna många kanske efter från Away in a Manger, men detta är så ett arrangemang som vi inte har rönt av vår rekorden. Och han sättne eitur så frifullt. Och enskon så känner vi den som Oh, how peacefully. Att enda och i sättna sanchen så synja vi som englakåre och i Lukas 2:14 Gloria in excelsis Deo, dord vere gode av hattene. Ingolf Rasmussen hever tutt på. Lord
Stora takk for det. Lesa kåre for den sera verkra sanchen. Sanchenar. Kjemini en trutjar frumframførsler. Kjeitia. Nå færa vi at reisast og i fela syntja her og i Davids fakra steg.
Nu skulle vi höra Reyni Guttesen synja för oss. Reyni havnamaver, men har virka sammen med konen i Haiti og bøtten som trupar i Italia senaste många årene. Reyni, han kjent innan tonelike, og jaunan så kommer nytt ut fra Reyni. Og for ikke så nekken døven så går han og Maria Lakjuni, som eisen en solister her i kvöld, og de unge i Bethesda ut sangen sendt med. Også nevna da hvis jonka tykkon forbredla lust etter Reyni og Maria etter i kvöld, sangen å finne av YouTube og Spotify og RSN. Og Reyni kommer å synge tvær sanger, og mittel sangene hever han en bådskap lokkere. Gjør så vel, Reyni. Gloria al principe di pace, gloria al Cristo Salvator, vida eterna regnerà, luce grazia splenderà. Nato al freddo in una grotta, nato nella santa notte, nato per l'umanità, gloria al nuovo re dei re, nato per l'umanità, gloria al nuovo re dei re. Il figlio di Dio, re dell'universo, si è fatto bambino a Betlemme. E nasce per noi Cristo Salvatore. Venite adoriamo, venite adoriamo, venite adoriamo il Signore Gesù. Venite adoriamo Signore Gesù. Det går klappa. Ikke for mer, men for herren. Nu vi huxar i Arn, synes en annan sang som til alle helst for å skilja bedre, den var føreskål. Så at säga lykka 2 år om ett vers som vi får på skärmen här. Och det är ett profeti som skriva 600 år innan Jesus blev född.
Och det är så underfullt att han som skriver det, Isaias, han skriver det som att det långt hänt. 600 år det händer. Och så vi kan läsa det samman och så att det ligger några få tankar, reflektioner om det verset och så syns en annan sang. Ty badden født okkon, og soner given okkon, og øksl hansara skal harra veldig kvila. Han eitur, underfull rajeve, veldig god, avgjør feir, frier høvding. Nu, en av min indus tonleggaren, en som dama vel for tonleggingsjonen, en som heter Billy Joel. Vi rekker at negativt som er eldre, kjenner han. De unge kjenner seg ikke, bøttene kjenner slett ikke. Man hever en sånn sang som denne her. Honesty, such a lonely world. Everyone is so untrue. Honesty. Nu är det inte synge sang tror Billy Joel i kväll. Vi vet inte Billy Joel när vi framför i Ebenezer för. Så men det sövan Billy Joel som också skäg hon har nu det betyder som Joel han att i allra helst i 45 så han färres näck var alltid konsertfär så var det en Joel för han inte får vara hemma skulle inte vara hemma och han ringde så lätt när jag säger som är lite och han säger tyvärr så kommer pappa inte hemma Joel och det som var chat och säger men jag vill ha till hem och han säger mig för köpa den näck jolapackar jag får köpa allt möjligt hon säger vi ska ha jolapackar jag vill ha te. Jólamorgon så är ett bänka dittnar och lilla gentan för ut. Och av trappen ständer en stor patche, ordentligt stor patche. Hon skundar sig att börja packa upp. Och vet du vad det här? Pappen. Bill Joel. Han är just ordentligt så att han kunde släppa hem till Jolar. Nu, det verset som vi da lyser, og det som Joel handlar om, er just det. At God sender seg sjølvan. Baden er født okkon, men soner er given okkon. Jesus var langer soner Guds, Arn han ble født. Jesus er han som er skapt universet, og det er så størst at vi skiljer ikke hvordan størst det er. 200.000 år er flere størst som akkurat galakse, og det sier at det eksisterer en 2 milliarder av galaksen. Og fætlig størst. God til vi selv skapta. Og nå kommer han selv inn og gjør så lytle verna som heter Jøren. Han god, just menneska, men ikke bæra. Han just en dronker, men ikke bæra. Han just en baden, men ikke bæra. Han just en cella. Han just en av okkon. Han blir som en av okkon. Baden er født okkon. Og da han er født, så er han ikke født i Rom, men i obetydelig Betlehem. Og da han er født, så er han ikke født i en slotte, men i en stadle. Da han vil bo over, så er han ikke bo over for stjødnarmånen, men for seia hyron. Han vil ikke først og fram som en superhetja, men som en skrøypebaden. God sjolver er kommet av vidtjokken. Og øksl hansara skal harra velte kvila. Hansara velte er ikke utjøknen hervelter, ødla utjøknen medisin, ødla tøkne, ødla alt det som vi takkar gode fire. Men han var født som et lite baden. Og kvui? Så hadde han kunnet vekse opp. Og så at han en dag kunne skifta seg kroppene ut ved en kross. Han var født i en kroppe, og han døde i en kross. Han var født i en skittnum fjose, og kunne vi si at han døde i en skittnum fjallet. God er kommet av vidtjokken. Han eitor, da det stender han eitor, så tås det om hvordan han er og hva han gjør. Og etter sånne gods, etter andre personer tror jeg at han eitor, underfull rådkjøve, veldig god, avgjør feir, friere høvdingskip. Det er ikke tog jeg hittar ødelen som titlen. Men det første er det han viser, han er underfull rådkjøve, han hever alt det som vi tørva. Han er veldig god, han megnar å gjøre alt det som vi tørva.
Han avge fægir, det ikke han er stadig soneren, men hvor soneren kan han avge fægir, du da tås om hans trofeste. Nå minnes en for sonen som den eldste Noah, en for han var irriterer av men som han ofta, ser du at han var lytt. Så var han irriterer av den, så sier han, Babba, Daddy, you are fired. Pappa, du oppsagt. Man kan ikke si pappa sin opp. Lyga mykje gus og drøyer vi der som pappa var først. Han er for alltid å være pappa hans her. Jesus kommer inn i livet akkurat, så vil han alltid her. Han troføster alltid, men det vekraste det sørste. Friar høvdinge. Friar høvdinge. Det som Jesus vann og kunne krosse noen, var frier. Han kom for å gjøre okkon fri. Nu, der som omsetter Bibeln, der sier det at hvis du skulle omsette Jesus av krossen og sier, det fullgjørst, så han sier Arna Døyra av krossen. Det kunne være omsett atter til hebraisk ved en året. Shalom. Da Jesus døyra av krossen, så vinner han okkur shalom, som en frier som ikke i hesson heimen kan veite okkur. En innare frier som han kom at gjøre okkur. Men det aller viktigaste i hesson versen til året okkur. Han den vägra sövan om att Gud kommer själver och bänkar på dittnar och ger sig självan till mannatterna. Hon meningslös hvis hon inte vill sett i samband med okkom. Han tog bad var fött okkom. Soner given okkom. Och till långt referera till det, att man gör det att börja vi att ha i England boa glädjebojen i Lukas 2 så säger han sier at her tikkun i det frelsere føtter. Hvis gledeboen for okkom, ok? 4 te og 4 med. Nå, sier frelsere mer har sagt at da Heidi, kona min vel lytil, så da hun ber om kvelden her, så sier hun, thank you Jesus for dying on my cross. Takk Jesus at du døde min krosset. Og så færre okkara vaksne heilare sier, må ha det skreft. Takk for Jesus at du har krosset noen. Men luttla Heidi, heida spot on. To Jesus døy av okkara krosset. He died on my cross. Jesus ble borren, han ble fødder, så han kunne liva til livet som angel okkon fra mekkene at liva. Og han døye deien som ødel av okken hava oppebåret av døy. Han gjør det for okken. Du baden født okken, soner given okken. Johannes 3:16 som til verser som vi flest okken kjenner best, tog så elsker Gud heimen at han gav sånsyn hin einborna. For jeg kvørt han som tror han skal ikke fortabast, men hava evet liv. En så Bill Joel, han den her dagen, benka jeg dittnar og gav seg sjolvan til dødsina tjasar som hun har gave, så ikke god er djeva tær de beste gavene, hese jolene. Og det seg sjolvan. Ifra sinja sanjen Mariu soner, og jeg kunne huksa mer av vi sunkan saman. Hva skal vi sinja mot enda, jeg skal si til. Ikke bare sinja Arne si til. Takk. Mot enda noen så skal jeg nok sette han nyer, og så kunne vi spela han, eller sinja han saman. Sigur underfra og fjær og fån og alt Mariu sonur Jesus Krist vær boren jola og falt glede på
stjörn och fjöld Mariu sonur Jesus Krist Vär borin jólakvöld Stjörnan skein av himleblån och hirarnar ånd och änglasånger taimon bej till att finna tarra kong glädje på tiarar får hur fjärr och stjörn och fjöld Mariu sonur Jesus Krist vär borin jólakvöld Nu kan du synja vem är Glädje på till hjärrar får ur fjärr och stjörn och fjöld Mariu sonur Jesus Krist vär borin jólakvöld Glädje på till hjärrar får ur fjärr och stjörn och fjöld Mariu sonur Jesus Krist vär borin jólakvöld Stora takk for det, Røddin. Vi får nå atter synja i fela, til trofast å komme, og vi får at be badnakårene om å komme opp etter, og synja sammen vi også. Til trofast å komme.
Takk for det. Kjente Kåre, jeg hadde tid kunne gå færre sette til kun. Ja, korsanger, han ser fremtiden til korsanger så gå ut i Torshavn. Jeg hadde vi gjøre dem der klappen ut av det færre av scenen. Og medalje donalier. Nu skal vi så høre en unga sangfugl ur Fuglafyrre, Maria Lakjuni. Maria, hon er nekva horset i årene, og det er altså ikke utan årsøk. Ja, det Maria, hon synger så medalje vekkort, og hon så dår hon så medalje velleisende, jeg ber bådskapen fram og tog hon synger. Sammen vi Maria, så spiller Einar Lakjuni på pianere, klaver. Gjørs vel Maria og Eion. Og Benjamin. Den fyrre er av samme fløve som den kjør regn, den 17 som regn sang. Og du frier gjør, jeg er ikke helt 100% sikker, men jeg halte til Anne Foya, Kveitron Pettersen, som skriver sangen og Bjørste Skog heim. Frier gjør, og han handler om ut fra versen i Lukas, nå minns jeg, 2:20, eller akkurat og en grann sier, frier gjør, vi minns sjung gå en touch. Og kvart, jeg vet, og når jeg kunne takke Jesus for fyrta gavene han gav oss. Frier og gjør, og en klar sjung og hårt, tæfest og jævla nått, frelsaren Kristus føtter er, og glede på til hjertene tæber. Du er min årsøk til glede og fri, og jeg sier årsens tog. Du vil det komme ned og red, at dodja fyr i øyne fanna ved. Jesus, jeg takkje deg, fyr i øyne gledelige. Fri og røyer og en klar sjung og hårt, tæfest og jævla nått, frelsaren Kristus føtter er, og glede på til hjertene tæber. Jesus, jeg takkje deg, fyr i øyne gledelige. Ødlom, øronne skjer, henda jævla fri. Jesus, jeg takkje deg, fyr i øyne gledelige. Ødlom, øyne skjer, henda jævla. Jesus, jeg takkje deg, fyr i øyne gledelige.
Tusen takk for det. Den 17 en opprona dansk og jolasanger som jeg alltid kom fikk så kjøkkenbrott i 2000 og ja, jeg kan jo stendre alt det. I 2016 eller 18 og det nemlig Edmund Williamson som har tagit han til først. Hva det som er jul? Kvært det som er jævlen til man frua Kjær fjolgalon kan herra hjärsta grua Allt fjøs og kropp og jævla natt Oi, don't ta i stjøtna kommas bra Når stjøtna lyser bjørsta jeg ser tappa Og i kropp og alt våre menn Jola på alt gavur opp i leibar Bærs fævors jans og vår filter steibar Hormsens og familie og friar stånd Bærs våpna kvult vi aldon og nafund Når stjärna lyser bjørsta jeg ser tappa Og i kropp og alt våre menn Når stjärna lyser bjørsta jeg ser tappa Og i kropp og alt våre menn Jola på alt gavur opp i leibar Bærs fævors jans og vår filter steibar Hormsens og familie og friar stånd Bærs våpna kvult vi aldon og nafund Ja, stjärna lyser bjørsta jeg ser tappa Og i kropp og alt våre menn Ja, stjärna lyser bjørsta jeg ser tappa Og i kropp og Kan så kører den sørste vers Jeg synes ikke godt vers Stjøtnan bærs til prøyes kjærst og bjørstå Og flattar to teg sånn og jøla gjørstå Slapp god at hendra ljøs ut her og mer Og lettur to teg stjøtnan lysa ter Ja, stjøtnan lyser bjørsta jeg ser tappa Og i kropp og alt våre menn Ja, stjøtnan lyser bjørsta jeg ser
Tusen takk. Skal si først? Nei. Takk for Maria, Eion og Benjamin. Nu skal vi høre den siste solisten i kveld. Det en ung havna kvinna, som vi kanskje ikke hørt til så nekv til inntil vi men vi kommer helt sikkert å høre nekv fra henne kommende tøyen. Og hun får synge en av mine absolutt intis jola solmon, eller sankon, kvirra etter Øssur Bergkammer. Og jeg vet ikke om medaljen ekvar vekrar jolasanger og jolasolmar førskon som vi skulle feknast om. Og ur hese solmen tja Øssur Bergkammer hette heite til frelsaren og føtter som vi da valgt som heite i hese Jólakonsert. Samma vi ser her ved Sigrun et velopplagt, ungt, donaligt orkester. Gjør så vel, Sigrun. Jeg får be av jeg synes jeg leide over hovedet av MC-rester. Leidar vår horuide hattur til Davids sted Sucha her hirar av enklar som just heva satt Han gjever ödlons annan fri som honom vilja viljas vid Kvart han som sagt i han fann tog med av fräsaran prat lov att räkna Jesus där nu har du sett så glädjer oss där örona boa om te ha kväll en endeslig sjå Jesus förenast av kvar God att utgör frälsaren så
så får jag synja kvirra.
Ja, stora tack för det Sigrun och drönsner. Jassa där måste sagt. Allt är gott vi har syndre av jasse. Tack för det. Jag får att ända nu och så får jag bjuda dig kon öllon till en honaliga löten runt där i själva och nekra. Och ja, det har just syndre bursjur så vi hoppas att det stäcker efter en löte och få att det kon också sött och hon hade kon en löt. Jag ska ända vid bön. Herre, vi tackar dig för att vi kunde komma samman som kvällka i fjärr och det som vi synker om och det som vi har hörst hettar att frälsare fötter i fjärr och att bjärga oss i fjärr. Vi tackar dig för att vi kunde minnas det här så jolna i fjärr och vi ber dig om att ta med våra bådskaper som ständer vi efter hessa lötna i fjärr och eisni vi så jolna i fjärr. Jag vet en frälsare och vi att tryck på han och vi har sett okkur aldrig då han i fjärr så är vi ett bøtten tøyne. Vi tackar dig för det. Vi tackar dig för den verkliga sanningen vi tar. Tackar dig för allt det som har och en eller annan hårt låt inte i kväll kan färg signa till dig och signa till och kon öll som här är och färg och det som du gör. Strömmingsne och utvarsning kan färg. Tackar dig för allt. Lägg oss allt till dina händer. Amen. Nu sitter sig onkel Huxar. Vi manglar en sang som efter hånden traditioner i hos någon. Och det tar i kåret spoila sig ut och synger Heiliga natt. Och jag halte att vi får han i sjö ordentligt gott. Och så får jag det ge var kåren ett ordentligt klapp att han har till. Tack för det kvället Samuel och att han har ända sanningen så är det ett boin i själva. Tack för det kvället.